Stavanger, the most beautiful city in the Ja, i Stavanger, der blir det ikke så gale vær i dag. Det har jo regnet i natt, og det skal regne i morgen. Men det blir en sånn pause med ikke så voldsomt mye regn nå i ettermiddag og kveld. Vi starter jo som vanlig med bildet fra Storhaug, og dette er bildet fra Vardenes kirkeområde. Og ja, det er ikke akkurat sommervær, og det er ikke noe veldig varmt. 9 grader er det varmeste det blir i dag. Men som dere ser, så er det altså ikke uttrykt for så mye regn i dag. Men i morgen er en annen sak. Temperaturene de er blå og triste. Lille lørdag i dag. Gå på piren, ta en pils, prøv å gjøre noe ut av dagen, ikke sitt hjemme og depp hele dagen. Så gale er ikke livet, for det om vær er dårlig. Jo, jeg vet hvor gale det er, jeg er skikkelig værsyke selv. Ha en fin lille lørdag, og kos dere.